Da jeg så heldig og fått med meg Kjetil Knarlag, som leder for Universell. Og første spørsmål, Kjetil, hva Universell? Ja, hei Magnus. Universell, du, vi en nasjonal enhet som jobber med universell utforming. Vi jobber med inkludering, vi jobber med nedsatt funksjonsevne og læringsmiljø i høyere utdanning. Og det vil si da også både universitet, høyskole og fagskole. Og vårt viktigste oppdrag, det å komme og finne gode løsninger og forstå hvordan det her fungerer og formidle det budskapet, og gjerne hvordan man skal ivareta det budskapet ut til universitet og høyskole. Så vi en nasjonal enhet på området. I denne modulen så snakker vi om videoer, og det jo nå et krav, Kjetil, på at man skal ha teksting av videoer. Men hvorfor og for hvem det vi lager denne tekstingen? Det viktigste svaret på det mener jeg at teksting lager vi for alle. Teksting lager vi for meg og deg, Magnus, og så det noen som har veldig stort behov for teksting, som da for eksempel ikke hører hva som blir sagt. Sånn, i før så ble det jo kalt teksting for hørselshemmede. Nå vil jeg si at det teksting for alle sammen. Jeg kan ta et veldig godt eksempel på det. Men hvis jeg bruker sosiale medier, for eksempel hvis jeg kommer til en video som ikke tekstet, og gjerne hvis jeg sitter og slumrer og ser på en eller annen sosialt medium, og så dukker det opp en video, har den ikke tekst, så går jeg videre. Sånn at teksting egentlig for alle, det en kvalitet som alle egentlig blitt vant til og interessert i. Så det jo som jeg sa, at noen har jo spesielt behov for teksting, og det jo de som har for eksempel en nedsatt hørsel, som avhengig av teksting for å få med seg meningsbærende innhold. Så, sånn kan du si at teksting en universell løsning nå, mens det før kanskje var for noen spesielle grupper. Men blir det ikke veldig ressurskrevende da, når alle som skal lage video må sørge for at den blir tekstet? Det enkle svaret at ja, det blir ressurskrevende, og så spørsmålet om det blir veldig ressurskrevende. Det kommer nok litt an på kompetansen hos de som skal utføre teksting. Jeg sitter jo selv for eksempel nå og tekster en video fra et arrangement vi hadde i forrige uke. Der bruker jeg automatisert teksting, som jeg vet blir et tema litt senere. Men automatisert teksting ikke så ressurskrevende når man har verktøy for det og sitter og gjør feilretting. Men det klart, det store spørsmålet hvem skal utføre oppgaven? Og da kan du si at dess mindre kompetanse, dess mer tid tar det. Alternativt jo selvfølgelig å sette ut sånn kompetanse til andre, og det koster jo penger. Det enkleste jo å få noen andre til å gjøre det, men da må man ha et budsjett. Så derfor så det jo viktig, tenker jeg, at redusere kostnader med å bruke de tekniske løsningene og lære folk til å bruke de tekniske løsningene selv. Det reduserer kostnadene. Men kan ikke du fortelle oss litt mer da om denne muligheten for å automatisk få en tekst på en video? Det jo sånn at en god del programvare i dag har muligheter for det. Uten å gå veldig dybden på de ulike programmene, så vet vi at for eksempel Panopto, som blir et sektorverktøy for universitet- og høyskolesektoren, og Screencast-O-Matic, som en modul som ligger tilknyttet av Canvas, begge de har muligheten for å sette på automatisk tekst. For det som veldig krevende, det hvis du skal tekste manuelt. Det som tar tid, det å finne de rette tidspunktene, altså synkronisering. Så at det jeg gjør da, med mine egne opptak, jeg mater dem rett inn i vårt system som vi har i dag, som heter Panopto. Så får jeg da tekst på tidspunkt, og så går jeg gjennom, og så gjør jeg en del feilretning. Det tar litt tid. Det skal jeg være første til å innrømme. Og heldigvis da, så teknologien på vår side. Det blir jo bedre og bedre. For her det kunstig intelligens som ligger bak, så jo mer vi bruker det, jo bedre blir den. Absolutt. Det jo det, men det klart at noen av de programmene, de har jo ferdig innsatt tekstmotorer som ikke nødvendigvis bygger på kunstig intelligens, men vi vet jo at de motorene blir også bedre og bedre. Men vi har jo et språk med dialekter, og så har vi også for eksempel hvis vi gjør forelesningsopptak, så kan det være vi nøler, og vi mumler, og vi hopper litt frem og tilbake, og da blir jo kvaliteten dårligere, og etterarbeidet blir større. Så ja, automatiseringen blir jo bedre og bedre, også på bakgrunn av kunstig intelligens, men man må også vite hva man gjør da.
heldigvis så slipper vi å tenke for mye på det selv. Man har jo ofte læringsstøttesenter og sånne ting som velger system og modell. Og så trenger vi da noen gründere på det her som viser vei og forteller hvordan det gjøres. Så det noe som heter synstolkning. Hva synstolkning, og hvordan utfører vi det i praksis? Jo, altså synstolking er litt spesielt. I utgangspunktet så jo det å beskrive bilder og andre ting som skjer i en video som man ikke ser. Du kan se for det, for eksempel at hvis du synstolking av en film, det skjer et eller annet spennende på filmen som vises bare visuelt, så det sånn at man kan legge på da et spor med synstolking som forklarer for eksempel at Magnus nikker iherdig til Kjetils utsagn. Som du gjør akkurat nå. I det jeg sa, som du gjør akkurat nå, så la jeg på en, det som kalles en integrert synstolking. Jeg forklarte de som ikke ser at du nikker. For de som ikke ser, kunne ikke vite at du nikker. Men i det jeg sa at Magnus nikker, og la det inn som en naturlig del av teksten, da får vi det som vi kaller en integrert synstolking. Da slipper man å gjøre så veldig mye teknisk. Det beste jeg kan si er at tenk at du holder en presentasjon, der det visuelle skal formidles til noen som hører på radio. Da får man en god tanke om hva man skal si, og så slutter man å si her og der, og som dere ser av grafen, eller som vi ser på dette morsomme bildet. Da vil jeg ha sagt for eksempel, det bildet her er, som vi ser, et bilde av, for eksempel, beskrive bildet. Da har man gjort det som heter integrert synstolking, og man slipper de å legge på ting i etterkant. For det her blir også et lovkrav med noe som heter VAD, og integrert synstolking er den aller beste måten å gjøre det på. Særlig for oss som driver med undervisning, vi har ikke veldig sånn visuelt intensivt innhold, så det er ganske fort gjort. Da sier jeg tusen takk for dette intervjuet, Kjetil. Bare hyggelig, Magnus.